Velkommen tilbake igjen. Vi i Jotunheimen-området, og vi skal på en dagstur inn i fjellet. Jeg håper dere kan høre meg, for jeg har ikke tatt på mikrofonen ennå. Jeg må gjøre det etterpå. Vi starter nå ved Nedre Leirungen, og skal da gå inn, ikke på toppen av fjellet, men vi skal gå ned i den dalen som innimellom der. Der setter jeg ut med et fiskevann, og så det også et fiskevann på toppen av det fjellet her. Vi får se om vi går dit, men vi skal i hvert fall teste ut Øvre Leirungen, som litt lenger inn i fjellet her. Det planen i dag. Oi, kom inn. Satser på at vi får noe fisk. Rent, godt fjellvann, Kenzo. Sauer. Gjeterhund, som ikke har vært så mye med sauer før. Da stå her og vente, de var 15 meter unna oss i sted, så nå bare venter vi til det går litt vekk. Jeg håper på at ikke vi må gå etter de stien. Jeg håper på at det kunne gå en sti den veien der. Jeg har fått noen sauer som går rett foran oss på stien. Jeg prøver å liksom komme meg over en annen plass, for Kenzo jo helt idiot. Jeg har ikke lyst til å skremme de sauene heller, men de går jo akkurat den veien vi skal gå. Jeg greier liksom ikke å gå for mye offroad heller. Det digg å komme seg over de her småbekkene her og bare funnet en vanlig stien. Det ikke så lenge igjen før vi nede ved vannet nå. Det sånn at de egentlig burde ha gått på andre siden, jeg tror. Kenzo klarer ikke beherske seg med de sauene, og vi må gå etter dem for å komme dit vi skal. Så jeg tror vi skal prøve oss å heller gå et par steg tilbake igjen, og så se om vi klarer å krysse elva uten å måtte gå helt opp til broen, og så da gå ned, for da kan man gå langs elva der nede, helt ned til vannet. Det har vært litt kult. Jeg gidder ikke å gå hele veien tilbake, så vi prøver bare å gå over de her småbekkene her. Eller bare bli litt blaut på beina, det klarer vi. Gjør ikke det, Kenzo? Bra! Så jeg skal prøve å gå litt lenger opp, kanskje. Her ganske fint da. Det litt dypt, men å prøve. Klarer du det her, Kenzo? Det litt dypt det her. Du faen meg tøff. Hæ? Du rå. Skal vi bare gå over? Vi bare gjør det, Kenzo. Kom igjen! Kom igjen! Du tøff! Så tøff! Bra! Bra, Kenzo! Hæ? Det var kult! Nå ble jeg full. Fikk jeg full skål med vann. Bra! Hæ? Det var kult, hæ? Nei, vi er bløyte uansett, Kenzo, så da kan vi like gjerne bare gå i vannet. Hvis ikke det vannet hadde vært så høyt at det hadde kommet opp i skoen min, så tror jeg faktisk jeg hadde holdt meg tørr på beina. I hvert fall det verste av vannet. Det her rått, ass. Det her digger jeg.
Det blåser litt, men helt perfekt temperatur jeg er nå. Jeg er ikke varm eller jeg er ikke kald. Kunne droppet den vinden litt, men sånn er det. Går på siden av en deilig elv. Jeg skal snart prøve å fiske også, tenkte jeg, for at nå roer elva snart litt og blir litt større, så kanskje jeg skal hive ut en mark og dupp lenger nedi her. Før vi kommer til det åpne vannet. Det er fortsatt et lite stykke igjen, men nærmer oss. Even steike. Vi har funnet oss en strand. Sjekk det her da, fy faen. Kanskje skal prøve å ta et par kast her. Det er ikke sånn kjempedypt, men nå har i hvert fall de stryka kommet ned hit. Fy faen, her var det rått, ass. Jeg prøver en spinner først, bare for å se. Jeg tror det er litt grunt her, men Kenzo var ikke noe fornøyd med å bli bindt fast, men han må det. Her er det båndtvang som det suser etter. Prøver å kaste litt med spinneren, så prøver jeg mark og dupp bare for gøy. Jeg går bare litt lenger ned i elva med stanga i hånda. Nå har vi på en måte kommet til det partiet, så jeg tror vi kan kaste oss litt nedover. Kenzo er helt forferdelig å ha med å gjøre i dag. Så håper han blir så sliten at han ikke gidder å være irriterende lenger, for at han har vært helt forferdelig. Drar og hopper og biter og ordentlig valp. Men det er helt sykt fint her, da. Det er helt rått. Det er jo drøm. Drømmeplass. Skulle vært lov å fly drone her. Oh, those shots. Det var ikke det lengste kastet. Vi må faktisk snu og gå opp til der det går an å krysse elva, eller opp til den broa. Den broa, den er helt der oppe. For at det blir alt for tungvint å gå her sånn. I hvert fall med den der vanskelige fyren der. Da ender vi opp på den stien da. Det var at Kenzo hadde gått for langt. Og så ender vi opp på den stien. Der. Og det vil vi jo egentlig ikke. Enten blir det det, eller så er det jo å gå tilbake da. Og så nesten prøve igjen uten Kenzo en dag, for å få litt fart på sakene. Han vet jo ikke selv at han er ganske jævlig å ha med å gjøre i dag, da. Jeg tror han bare koser seg. Nei, han er tungvint å ha med å gjøre akkurat i dag. Da endte vi opp å gå tilbake igjen. Satser på at Kenzo blir litt greiere å ha med å gjøre, og så ser vi hva klokka blir når vi kommer opp. Og i dag går egentlig bare gå over på andre siden, og så går ned igjen. Er det her vi ikke sa? Ja, det var kanskje. Og så bare går ned igjen. Eller vi er kanskje litt høyere oppe, vi. Gikk vi her i stad, Kenzo? Ja, det gjorde vi kanskje. Det er bra, kompis. Ja, du er god. Ja, det er litt strøm her. Bra. Bra. Du er jævlig hav å gjøre da, Kenzo, men du er helt rå. Hæ? Du nøler ikke engang. Fy bare går du. Det skal du ha. Helt der nede var jeg nå.
Så det gått opp hele veien igjen. Tilbake hit. Så skal vi bort dit, så skal vi følge den stripa helt ned igjen. Nå har vi faktisk gått over og ned igjen til nesten cirka der vi var, bare på andre siden av elva. Jeg tror vi har gått cirka totalt i rett over 3 timer nå, og det er ikke mer enn litt over 6 kilometer. Så det går ikke veldig fort. Jeg var inne på tanker om vi skulle gå tilbake inn til bilen, men nå har vi kommet såpass langt, og vi er her. Det er en gang i livet, mest sannsynlig, at vi er her, så hvem vet? Kanskje det er en gigafisk her, kanskje ikke en dritt. Det vet man aldri. Så vi må bare gå ned og prøve. Da er vi i Jotunheimen, tipper jeg. Nasjonalparken. Nå er vi faktisk på akkurat samme plass som vi var på andre siden av elva. Det vi ser der er den der stranda som jeg sto og fisket på. Nå har vi gått 7,4 kilometer. Vi hadde vært nede for lengst hvis vi bare hadde gått den veien her med en gang. Men så smart er jeg ikke. På ny til utsikten. Det er lenger enn jeg trodde til vann nummer 2, ass. Det er opp. Det er opp på toppen av det fjellet der og inn. Så det blir nei i dag. Vi bare satser på at det er noen feite ørreter her, da. Sjekket faktisk den Fishbuddy-appen, hvis dere har hørt om den. Og det står faktisk ikke en dritt om at det er fisk i det vannet her på Fishbuddy-appen, men det står om at det er fisk i det vannet der oppe. Da har vi kommet oss fram til vannet. Så går det jo faen ikke an å fiske i det. Vi må jo helt over på andre siden for å kunne fiske i vannet, så jeg tror rett og slett vi fisker bare i den elvebiten her. Vi kan ikke gå noe lenger nå. Nå har vi gått 1 mil, tror jeg. Så nå må jeg binde fast Kenzo så han kan få prøvd å slappe av litt i beina, og så må vi lage noe mat. Jeg håpet på at jeg kunne fiske liksom der borte. Men nei da. Jeg bare satser på at det er noe fisk her da. For at, jeg tror ikke jeg skal gå sånn kjempemye mer lenger. Ok, så det var jo ikke helt forventet sånn fiskemessig her. Det så litt annerledes ut her nede enn det det gjorde på kartet. Men uansett så tar jeg det her som en veldig fin trening både for meg og for Kenzo egentlig til senere turer. Og det er jo helt sjukt bare å gå her. Tenk at vi har det her i Norge. Nå har jeg hatt en god del kast her. Det er dårlig med fisk. Vi får ta det som en tur og nyte det. Begynner å bli litt sånn småkalla å stå og fiske. Vi har jo vasset greit i vann i dag, så jeg er jo ganske gjennombløyt på beina. Vi begynner å tusle tilbake nå. Kenzo har fått spist litt mat og slappe av. Slappe av han ikke gjort, men fått spist litt mat i hvert fall. Duskregner litt grann. Det er jo kommer med vinden med de skyene helt der borte, så vi begynner å putte tilbake igjen. Nå skal vi omtrent tilbake til det fjellet dere ser i bunnen av det fjellet der er bilen vår. Så vi har noen kilometer å gå tilbake igjen. Da legger jeg bare fra meg kameraet nå, og så blir det mest sannsynlig at vi ender opp på en annen plass. For i den videoen her så skal jeg få fisk. Om det da blir et annet vann. Nå må vi få fisk.
Nå la jeg Kenzo i bilen, og så gikk jeg over til motsatt innsjø enn det vi var på i stad. Jeg hadde lyst til å teste det her som det var sol. Så gikk jeg bare fra bilen og offroad og rett over. Jeg så på kartet at det var en sti litt lenger borte, så jeg tenkte jeg skulle prøve å finne fiskekort, for her er det sånn at du må faktisk du får ikke tak i på nettet, du må bort her. Jeg gikk søren meg rett på et fiskekort når jeg gikk over her sånn. Jeg skal prøve å gå litt lenger bort her, for å se om jeg kan finne litt dypere vann. For det er ganske grunt akkurat her sånn, en langgrunt. Jeg prøver å finne litt, der det går dypere litt kjappere. Her er det abbor og gjedde. Jeg har lyst på abbor. Jeg er ikke så grei på gjedde. Skal ikke spise i dag uansett, men fått et par abbor, det har vært gøy. Siden jeg vet det er gjedde her, så hiver jeg på en stålfortom i enden. Gjedde har jo veldig, veldig mange og skarpe tenner, så hvis vi får gjedde på, nå er det forhåpentligvis abbor vi skal ha, men hvis vi får gjedde på, så er i hvert fall kroken litt beskyttet. Jeg mener, scenen er litt beskyttet. Ok, skal jeg bare la filmen gå da, så det går ikke ut linen fra den her en gang, så grunt er det. Skal vi se. Det er napp med en gang. Der! Der har vi fisk. Er det en abbor? Det har vært gøy. Nei, mistet vi den! Vi mistet den! Dæven! Nei! Nei, det er en liten abbor. Faen, vi har hooket den. Og så følger en liten abbor med også. Ah, sorry, Mac. Jeg skal prøve å være kjapp. Våte hendene. Husk det, folkens. Våte hendene. Oh. Nei, vi har ikke hooket den. Jeg har spist den, ja. Det er en liten tass, men vi er i gang. Det er fisk her. Sånn på at vi kan få noe litt større nå, da. Snakkes, kompis. Tjo! Da er det gøy. Ok, da er det napp. Da er det i hvert fall masse abbor her. Siden det var napp fra første forsøk. Første kast. Men vi får prøve å få noe litt større nå. Og så er det da jeg fisker med. Det her er Kanal Gratis sin Flatnose Mini. Ok. Let's go. Mye knott her i hvert fall. Det er det ikke noe tvil om. Er det sånn 1000 brøders vann kanskje? Helt ekstremt mye abbor, men ikke så mye stort. Jeg så faktisk et bilde i stad. Det var noen som har fått en grei størrelse på en abbor i hvert fall. Jeg tror nok det er ganske langt til mer om de. Ah, det der er bånd! Ah, søren! Det der er bånd! Oh no! Åh, fikk den løs! Oh. Der har vi noe veldig sprellete og lite. Gjedde. Jeg tipper gjedde. Det var litt spelling i starten, og så var det bare dødt. Nei, det er jaggu en abbor. Ga det opp, kompis. Halla. Litt større enn den første, men fremdeles ganske små. Det er nice. Da er vi her. Vi har fått fisk, og vi har abbor. Det var det vi ville ha. Tjo! Ja, det er gøy. Det er dritgøy. Digger det. Abbor er gøy å fiske selv om de er små. Kunne gjerne vært litt større da, men det er gøy. Kan jo slå seg akkurat av. Jeg fikk en ny abbor.
Er den samme size omtrent? Eller er den... Omtrent samme size, kanskje bitte litt større. Nei, samme size omtrent. Digre fisk her, ass. De er råe. Bye. Jo. Da er det siste kastet for dagen. Og jeg går tilbake inn i morgen. Det ble et par abborer. Det var det jeg sa, at vi skal få fisk i løpet av den filmen her. Nå er det kveld. Skal jeg gå en tur med Kenzo, drikke litt vann, og så puste hendene og legge oss. Men nå er vi i nærheten av Femunden. Det her er jo Svalsjøen, heter det her da. Det er masse både små og store innsjøer overalt der, så her kan vi sikkert bli en 3-4 dager, tenker jeg, før vi kjører videre. Tusen takk for at dere har sett på. Ikke glem å følge, jeg setter superstor pris på hver gang dere trykker, og jeg ser nå vi har truffet 2000 følgere, det er jo helt rått. Det gikk veldig fort fra 1000 til 2000, så 1000 hjertelig takk for det, det setter jeg veldig pris på. Ikke glem å følge med på Snapchat også, da får dere sett alt som jeg gjør hver eneste dag. Tusen takk for at dere har sett på, vi snakkes neste gang.